Hei folkens, og velkommen til sesong 2 av Road to Party. Vi er endelig i gang, og her ser dere da startlaget som vi starter med. Vi har fått inn Jamie Wardy. Jeg vil bare først og fremst beklage for at det ikke er noe facecam og live reactions i denne første episoden, fordi at den var ment å ha facecam. Jeg hadde egentlig recordet hele videoen med facecam, men du vet, nytt setup og nye ting og sånn, så klarte jeg selvfølgelig å fucke opp det. Og det endte opp da med at det ble uten facecam og post-commentary nå. Så jeg beklager veldig for det, men facecam kommer senere. Vi går i hvert fall inn i episoden og ser litt på hva vi har gjort. Vi signerer da en lånespiller i Neymar, på grunn av at vi ville gjerne spille med 4-3-2-1 som formasjon, og da gir det mest mening å hente inn en wing. Så vi valgte å få inn Neymar og gjorde om laget vårt til det her laget, som foreløpig er laget vårt. Så valgte vi å løse inn en coinboost. Alle coinboostene som vi hadde løst inn på PlayStation 3 er jo da helt fornyet, så vi har sånn 4 stykker tilgjengelig, en sånn, det er veldig nice. Men så la meg da at jeg hadde en draft token. Jeg trodde jo da at jeg hadde fikk en ny draft på grunn av at, eller jeg fikk en draft token da på grunn av at jeg startet en ny Ultimate Team. Det var det da ikke. Jeg tror dere var en draft token som jeg fikk i dere draft token packen som EA kom med. Så vi drafta, vi startet en draft. Det var egentlig ikke planlagt, men vi valgte å gjøre det. Og det her er laget som jeg drafta. Et ganske bra lag. Kunne hatt en bedre keeper og litt sånn der. Men ellers, bortsett fra det, så var jeg veldig fornøyd. Jeg fikk inn en del gode supersubs. Og her ser vi da laget som vi skal møte i første kamp. Jeg valgte å redigere det ganske enkelt i episoden her. Siden det er 4 kamper, så valgte jeg å få kuttet ned mest mulig på høydepunktene, sånn at jeg viser bare målene, så dere er klar over det. Det er sjanser ellers i kampen, men jeg har valgt å vise bare målene. I første kampen så er vi som får det første målet, når Neymar danser seg rundt på siden her, mister ballen, motstanderen min spiller bak til keeper, som gjør en gigantisk stor feil, og sentrer ballen rett til Aguero, og da var målet åpent å bare sette ballen i mål. Jeg ble ganske stresset, men jeg klarte heldigvis å holde stressnivået lavt på en måte når jeg fikk ballen med Aguero her, men jeg kunne fort ha klart å rota til. Her så vinner vi ballen og spiller ballen inn her. Passningen var egentlig ment til Neymar, men den endte opp til Yaya Touré, som satt ballen stolpe inn, som gjør at vi tok ledelsen 2-0 eller 0-2 i denne første kampen. Den første kampen var ganske sånn komfortabel egentlig, det var bare snakk om å trygge ledelsen mer og mer egentlig. Og her skårer vi da 3-0 målet når Neymar danser seg innover og legger ballen med finesse i lengste. Og vi skal se etter hvert at vi får en rage quit. Den kommer ikke helt ennå, men han velger da å rage quit etter målet her. Vi bare nyter skåringen på nytt igjen, og det er et ganske bra mål da av Neymar. Jeg vil i hvert fall si at jeg sa det i løpet av når jeg hadde facecamet, at ja, vi bare ser laget her, jeg velger ikke å si noe om laget. Men FIFA 16 på PlayStation 4 er et helt annet spill enn FIFA 16 på PlayStation 3. Det er så mye artigere å spille på PlayStation 4, og jeg er så glad for at jeg har fått ordnet meg med det. Over til kampen, ja, vi velger, eller vi tar ledelsen med Neymar her, som gjør en fin bærebasspinn, skjærer seg innover og finesse nok en ball i lengste. Det var liksom mange av dere målene til Neymar kom på en måte her. Og her så setter vi inn 0-2, som jeg egentlig trodde ble skåret med Aguero, men jeg skal vise at det faktisk var et selvmål. Og ikke spør meg hvordan det der ble et selvmål, for vi ser klart og tydelig at ballen treffer standfoten til Aguero, altså den foten som en ikke prøver å skyte med, og går i mål. Så jeg skjønner ikke hvordan det ble et selvmål, men vi ser her at Gary Cahill fikk da registrert det der som selvmål, og gudene vet hvorfor. Men motstanderen vår kjemper seg tilbake igjen i kampen og setter inn en redusering med 1-2 her. Og på det tidspunktet lå kampen litt i vippa, men vi klarte heldigvis å dra i land en seier. Og vi er videre til tredje runde med denne seieren. Og vi kommer opp imot et enda tøffere lag i neste kamp med Team of the Year Ronaldo, Team of the Year Messi, Suarez, Iniesta, Inform Neymar og et ganske bra forsvar med ganske bra backa. Men motstanderen vår skårer da det første målet med en utrolig bra passning egentlig på bakerst der, og så er det egentlig en avslutning som keeperen vår egentlig burde ha reddet, spør du meg. Men vi kjemper oss tilbake i kampen,
med nydelig spill her, og så tar Aguero og klasker den ballen i morgen. Og ikke spør meg hva keeperen og Jens Kameni holder på med der. Det der spør du meg, så er det en redning som en burde ha tatt. Ballen går nesten midt i morgen når jeg slenger seg ned langs bakken. Så velger jeg å gjøre et bytte. Jeg setter inn på Bale for Ibarbo var seriøst elendig i den kampen her. Han var egentlig ikke noe bra i den hele draften til meg. Men vi setter inn på Bale, og det lønner seg for at vi skårer da neste mål da med Bale, som gjør at vi tar ledelsen 1-2. Og med en gang etter målet så velger jeg pausekampen for å få inn på noen midtbanespillere og rett og slett sørge for å vinne mest mulig dueller på midtbanen, sånn at det kanskje kan snu seg til å bli litt mer komfortabel seier til slutt. Så vi setter inn på Müller for Yaya Touré og Mascherano for Ramirez. Og det viser seg at jeg får litt mer kontroll på kampen, og her vinner vi ballen høyt med Bale, som kommer alene mot keeper. Han prøver å felle meg, og for så vidt lykkes, men Bale rekker å sette ballen i mål. Og det var spikeren i kista i den 90. minutt, som gjør at vi da er klar for finalen i FUTDraft. Og jeg hadde utrolig lyst til å vinne denne draften, for det er min aller første draft på PlayStation 4, og hva har ikke vært en bedre start enn å vinne. Så da får vi da motstanderen vår i finalen, og vi ser at han har gulldrakta og førstedivisjonsdrakta. Og når jeg så at han bare brifa med draktene der, så tenkte jeg, ok, greit, det her blir en vanskelig finale. Og når jeg så laget jeg skulle spille mot, så ble jeg ikke mer optimistisk av den grunn. For at han hadde et utrolig bra lag. Han hadde en mye bedre draft enn meg. Og i tillegg så var han en mye bedre rutinert spiller enn meg. Han tar da ledelsen ganske enkelt i det 13. minutt med Cristiano Ronaldo her. Jeg var ganske komfortabel, nei, ikke komfortabel, jeg var ganske sikker på at dette kom til å bli en veldig tøff kamp, og det skulle vise seg å bli en veldig tøff kamp. Her så setter han inn sitt andre mål, og så ting blir ikke bedre når jeg feller han innenfor 16-meteren. Han får straffe, og han setter inn ganske greit i mål, som gjør at det blir 3-0 når det bare er spilt 34 minutter. Og han setter inn da 4-0 før pause, og heldigvis så rekker vi faktisk å få inn en redusering til 1-4 før vi går til pause. Og vi ser til på pausestatistikken at han leder veldig fortjent. Det var ikke noe jeg kunne ha klagt på. Han hadde en bedre draft enn meg. Han er en mer rutinert spiller på PlayStation 4. Jeg sliter fortsatt litt med å gjøre meg vant. For det er litt annerledes spill, men jeg liker det uansett. Over i andre gang så spiller jeg egentlig en mye bedre andre gang enn han. Men likevel så er det han som setter inn målet her. Jeg tror det egentlig er det eneste målet også i andre gang. Vi ser på statistikken til slutt her at det ble egentlig ganske jevnt. Så har ikke jeg spilt en så dårlig første omgang, så tror jeg faktisk at jeg kanskje kunne ha klart å slå han her. Men det blir litt dumt å si når han slår meg da 5-1 ganske komfortabelt. Så vi ryker ut, eller vi taper i finalen av FUTDraft, noe som er litt surt, men det er ikke noe vi kan egentlig gjøre med sånn sett. Her får vi noen packs som vi håper at vi kan få noe ut av, tjene litt coins og få bygd opp et best mulig lag når vi skal starte å spille i season i neste episode. Men i den første pakken her så får vi ikke noe sånn særlig bra. Vi får Parker, som, eller kanskje han var Fulham. Jeg tror ikke Fulham i Premier League, eller dem er ikke i Premier League, jeg tror han var i Fulham, så det var ikke en Premier League-spiller der. Her får vi derimot to Premier League-spillere i da Davis og Scott Dan, så vi får noen spillere. Men det viktigste er å få tjent opp litt coins, så du kan kjøpe de spillerene vi har aller mest lyst på. Men det var slutten på episoden der. Smashe like-knappen for den første episoden på sesong 2 av Road to Party her. Så snakkes vi i neste episode. Ha en fin dag videre. Ha det bra.